Jeg var observatør i forbindelse med et prosjekt jeg var med i. Det var fantastiske folk, de drev innenfor trebransjen. Og det er mange år siden nå, og det var styremøte, og det var store ting som skulle gjennomgås og gjennom det andre. Og så sitter det, jeg tror det var 5 stykker som var i det styret der, da. Og så ser jeg at de sitter med en sånn treplate. Og de driver å kjenne på den, altså sende rundt, og liksom folk driver å kjente på den treplaten. Jeg tenkte, hva i all verden er det her for noe? Så den kommer sikkert til en forklaring. Og så plutselig da, liksom, hadde man gått gjennom sakene, og så kommer man fra hans redning. Ja, gutter, dere har vært på messe i Tyskland. Ja, de hadde vært på messe i Tyskland. Se her hva vi fant. Da hadde de vært og sett på en messe da, på en sånn CNC-styrt høvel, en liten maskin som på det den gangen kastet rundt 1,5 millioner kroner. Og se så fint, og det er jo fikk lov å kjenne på denne fjøren. Så da klarte jeg ikke å være observatør lenger, som observatør skal jo holde kjeft, altså. Men da tenkte jeg, ja, men da har dere skrevet kontrakt, altså. Ja, ja, vi skrev kontrakt. Og så sier jeg, men hallo, nå har dere rett opp behandlet regnskap. Ja, men det gikk greit, det. Ja, det gjorde jo så vidt det, men det var jo skikkelig gærne tall her, da. Ja, det er ofte det. Ja, men hva med den høveren dere har? Ja, nei, vi måler for selten, da. Ja, det har ikke noe kjøpt på den. Nei, men det ordner seg sikkert. Finansiering, da? Nei, det bruker ordner seg. Altså, så i utgangspunktet så satt man der og tok, altså, det jeg kaller det, det blir så mye fag, og det blir så mye fokus på det, at men situasjonen ble for så vidt reddet, men det var jo en komisk situasjon, men det var tragisk også. Men det hvor lett kan du si at man blir fanget av sin egen interesse, alle disse fantastiske menneskene som starter og driver og utvikler bedrifter med en enorm fagkunnskap. Men det er klart, fyller du på bare med fagkunnskap i styret, så er det lett at man blir sittende og kjenner på den der platta, ikke sant, og blir opptatt av det. Så det er greit å kanskje få inn litt andre ting også. Men det gikk bra.